Hallo, peeps. Der ble vi live. Hei. Bam, bam. Bam, bam, bam. Jeg ser det ikke er mange som ser på her, fordi det er noe gærent med YouTube. YouTube bare gidder ikke vise at jeg er live. Ingen ser på YouTube er så dum som er så dum. Rart, ass. Hallo, lykte. Løktestølpen. Men kommer den opp i subboksen? For det er liksom tre stykker som ser på. Som du sier, meg og to andre. Alt allikevel går på glipp til Haugesund. I Haugesund. Denne byen. Jeg skal bare løpe og styre nå. Ja, på liksom få forsida på YouTube da, om den kommer opp der. Ære og plastikk. Går på festival. Greit, lyden er bra, men liksom kommer... Kommer videoen min opp på YouTube-start-siden?
Freeman. Ja, men... but why so few people? SG-126. Hæ? Du donerte 50 kroner? Wow! Wow! Tusen takk! Da må jeg jo endre på det da. En, to, tre, fire, fem, seks. Og så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6. En, to, tre, fire, fem, seks. Hei. Tusen hjertelig takk, Lykten. Det er kult, ass. Hei. Den hadde jeg ikke sett komme, altså. Det hadde jeg ikke. Men, jeg har merket at du har donert til flere folk. Oi, nå glemte jeg å ta rommet. For eksempel Multiguro. Pleier du liksom å donere til alle du ser på? Det er jo utrolig hyggelig. Det er jo supersnilt. Åh, hjelp. Jeg har glemt å nikke meg. Jeg donerte ikke 50 kroner. Jeg donerte 50 kroner. Åja, så jeg. Det er viktig å si jeg. Jeg donerte 50 kroner. Og halla, Håkon. Halla. Halla. Føler meg feit. Jeg har drukket 3 glass brus i dag. Sånne store mekkerne glass. Og så er det ikke lørdag igjen. Nei, ikke bra. Strøkent. Trenger vi svære da. Shit. La meg gå, la meg gå. Kom igjen ut da. Jeg hadde satt utrolig stor pris på om dere kunne ha delt streamen min nå, for det er ikke så mange som har fått med seg at jeg streamer. Virker det som i hvert fall. Så om dere kunne ha delt den, så hadde det betydd utrolig mye. Om jeg kunne ha delt streamen, så hadde jeg blitt veldig glad. Skal han avkjære meg nå? Sponsor, please. Ikke bli boosta, ikke bli boosta! Shit. Shit, shit, shit. Nei! Nei! Jeg gikk 6 mil på konto. Kronor? Kødder du eller? Fy faen. 142. Kødder du nå eller? Det er jo utrolig sykt. Og hvordan klarer du det? Hva skjer med at det er vips i hvert forbanna game?
You're looking for subs. Lyktestolpen, svar. Har spurt deg om noe. Jeg har jo ikke 6 mil da. Nei, nå begynte jeg å lure, altså. Jeg begynte å lure. How are you? Ja, nå skjønte jeg den. Du har vel ikke spilt CSGO da? Nei, ikke akk nå, nei. Kanskje etterpå. Jeg spurte om du hadde 6 mil, ja. I så fall kunne du ha donert 1 million eller to. Nei! Nei, lol. Hvem er det som ser på nå? Kunne alle sammen ha kommentert, så fikk jeg vite det. Haugesund. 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 Stem stykket til Haugesund. Pst, pam, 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 pam. Pst, pam, pam, pam. Pst, pam, pam, pam. Ah! Åh. Åh, ja. Den beste byen. Den råste byen. Ligger med kysten til hele landet. Nå har jeg lyst til å finne ut hvor stor delay det er. Så akkurat når jeg klatrer opp her og kaster den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 36 sekunder. Og så kan det gå til henne at jeg telte litt for kjapt. Det gjorde jeg helt sikkert. Så rundt 30 sekunder deler jeg da. Det er vel det det skal være på YouTube, så... Jeg skal liksom streame på YouTube, fordi det er så mange flere som får med seg streamene, ja. Men her er det jo ingen. 5 stykk. Hadde det vært Twitch, hadde jeg sikkert hatt 30 stykker alt nå, men ok. Sånn kan det gå. Bare sier deg at sangen i bakgrunnen er TM Spix sin Sunset.
Du teller for fort, da. Mm, det var det jeg tenkte. Ikke mobb meg. Åh, oh, datt flinten stil. Er det som en følelse at han duden her er i hvert forbanna game jeg er i? It's Blasters PvP, han er... Eller Plaster, eller hva han heter. Jeg vet ikke engang, men jeg har følelse at det er noen sånne folk i hvert game. Stream på YouTube. Åh, rekt. Men jeg fikk en flinten stilus da, ja, men ok. Gutta, ta oss og del streamen da, så vi får inn noen folk her. Hvis dere har delt streamen, så kommenter det. Da blir jeg så glad i dere. Jeg er glad i spesielt lyktestolpen allerede. Håkon er jeg ikke så glad i, for han er så gammel. Han er liksom et helt år eldre enn meg. Da begynner han å bli gammel, stakkars. Jeg håper ikke det er copyright på reklamer. Jeg bare pauser mens det er reklamer, ja. Eller jeg skrudde egentlig av lyden da. Jeg skrudde av lyden. LOL. Kaster jeg frem av sko? Hvorfor er det reklame som er copyright? Åh! That snipe! Det var den lengste reklamen jeg har sett. Oi. Ja, ja. Åh! Sorry, Håkon. Du er søt. 142. GG. Punktum. Nei! Colette Muffins, jeg er stor fan. Den fortjener en screenshot. Er det mulig? Pamarsh, Apex, Rain, Spratty, Force, Jev, Adapt, Dirty Hugs. Damn! Det må være lengste navnet jeg har sett på utrolig lenge. I punktum. Nei! Der var det musikk igjen, jo. Har du sett banner jeg har laget til deg? Nordblaze? Nei, jeg har ikke det. Sender du det til meg på Skype? Jeg tenkte å lage meg en sånn... fanskype akkurat nå, hvis jeg ikke allerede har det. Jeg vet ikke om jeg har slettet den andre. Jeg tror jeg har gjort det. Jeg skal bare sjekke. Logger inn. Den er slettet.
Svampa svampa. Nå følte jeg meg skikkelig sprek, så jeg tar et par armevinger. Ti på rappen. Ti på rappen. Jeg fortjener en like. Åja, han flyker ikke. Hva heter han? Hva heter han? Han gikk til High Horse. Da stikker jeg dit også for å bare recorde den. Fanskap er like ikke lurt, er det ikke? Hvorfor ikke? På grunn av IP-adresser og sånn, er det det du tenker? Hashtag sprek. Det burde vært hashtag sprekk. Unnskyld. Det var deilig. Hashtag sprekk, hashtag sprekk. Jeg hadde jo en sånn fanskap da. Alle ble jo så pissed på meg hver gang jeg skrev noe der. Fordi alle bare, spam. Jeg tenkte å lage meg en spam-skype i stedet. Da kan jeg spamme så mye jeg vil. Da kan jeg skrive at jeg streamer og sånn, så kan alle komme inn og se. BRB, den er grei. Høyhest, er det ingen flere folk her? Han ble DD også hele tiden. Jeg ble faktisk aldri DD også. Aldri blitt. Det er to stykker som ikke har trykket liker. Det synes jeg dere burde endre på akkurat nå. Hvis dere gjør det, så sender jeg dere godteri i posten. Dere liker vel sånn? Da får dere en sånn. Vi kan bare laste den ned. Men fra hvor? Jeg vet jo ikke hvor den er. Han er redd, boss. Åh, sær! Shoutout til MasterMonster01. Herregud, jeg kan ikke skrive en gang. Tusen hjertelig takk, det betyr mye. Ja, du har påstand der, ja.
fortjener det ikke. Wow. Ja, der døde begge dem. Download to your computer. Så nå skal jeg laste ned. Se på banneret nå. Hei, det var strøkent det da. Nå skal jeg vurdere om jeg skal bruke det. Ole Haukedal. QM, du er best, jeg har samme mix som deg. Hei, tusen hjertelig takk. Det er utrolig hyggelig å kommentere sånt, så det setter jeg pris på. Og den mikken er utrolig bra, så yes, det er bra at du har den. Dialog, hei. Ansatt, hei, velkommen til McDonald's, hva vil du ha å spise? Nei, jeg har akkurat spist. Ansatt, ok, det blir 140 kroner. What? Jeg skjønte den ikke. Halla, Mr. Nordic, gutta! Sorry for at jeg bare stakk i går fra Omegle-videoen deres, men mora mi drev og ropte, og jeg bare, ok! Så da bare ditchet jeg dere. Sorry, ass, men... ja. Yeah. Så du... flyhackeren i stad. Shit. Hjelp. Mat! Nå har jeg sett det jo. Han er hacker, han hacker. Halla HF Blaze MC, hei hei. Satt du ikke pris på min kommentar? Jo, så klart jeg setter pris på kommentaren din, Lykte. Og donasjonen, den setter jeg også pris på. Tips til bluescreen. Nei, men ikke kjøp en sånn dyr som jeg gjorde. Jeg har en green screen, og den koster 500, nei. Jo, 500 og noe. Du kan få en som koster skikkelig lite. Du kan få en til 100 kroner, liksom. Så jeg gjorde en feil. Så, yes. Hallo, Master Place. Se her, nå kommer det folk, vet du. Dere får slenge igjen en like også, og abonner hvis dere ikke har gjort det, så blir det knakende bra. Knakende bra, vet du, oi, det er ikke bra, så det er bare to. Han der er altså hacks. Han er så hacks. Jeg hatt en hovnord hvis du ikke visste. Åh, du er hovnord! Hæ? Halla.
Ta med deg ditt gladeste glis, for nå kan du fylle posen kjempegodt i liten pris. Nå tilbyr Joker helgekosen kjempegodt. Plukk og miks smågodt i løsvekt til superprisen 6,90 per hekto hver fredag og lørdag. Dette er et smågodt, dette er et kjempegodt tilbud. Og bare på Joker. Joker, helt i nærheten. Nå skal jeg fortelle deg om den største byen, den beste byen, den råeste byen som er i landet, er med vannet, ligger ved kysten til hele landet. Lure, sure, svette gamer og frekke flamere, uteligger i gatene. Nå er jeg skikkelig konsentrert her, og så bare sier det. Det ser dere kanskje. Rod, altså dem som døtta deg inn i Survival Games, vet jeg ikke. Men det var noen idiot her i hvert fall. Sorry, Vareide, hvis det er deg. Jeg tror det er deg. Men det var irriterende. Jeg er Mastermonster 01. Åh, halla, det er deg det er Master Plagues. Det blir jeg skjønt. Du er verste, verste pussyen jeg har møtt noen gang. Åh, GG. Litt 8 points, ja. Nice. Greit! Da vant vi enda en. Ja, ja. Bluescreen og greenscreen er det samme. Det er akkurat det samme. Det er bare farven som er forskjellig, men det spiller ingen rolle, fordi du skal bare ha en ren farge for at du skal fjerne i redigeringen etterpå. Og grønn er veldig bra, fordi grønn er det du har minst av deg på kroppen i farger. Og blå, det er også bra, men sånn som jeg som har blå øyne, så kunne ikke det funka, for da hadde det blitt sånn høl inni øya. Hella glad du snakker norsk. Hei, hei. Vafler! Trykk gjerne liker hvis dere ikke har gjort det, folkens. Det setter jeg på inn i øya. Oh my god, quality moving. Det suger med å streame på YouTube er at jeg ikke kan høre på musikk, så jeg har bare to soundtracks. Jeg tør ikke ta sjansen på å bruke copyrightet musikk, så det er TMSpix sin Sunset, og så er det Mr. Zacharias Ruben sin Haugesund jeg hører på. Digg med stream da, fra Håvard på den lille fine telefonen min her. Vaffelkongen. Hallo, B-Force. PvP er B-Force. Kunne noen abonnert på kanalen min, trenger 1,70-80. Sjekk ut Nordblaze. Nei, jeg vil ha iron. Hvem av dem her er det jeg skal drepe?
Han. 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 Ah, takk. Det Private Fearless sin texture pack jeg bruker. Private Fearless. Hvorfor kan ikke jeg nikke meg? Det fordi du ikke VIP. Du må være VIP for å kunne bruke nick. Nei. Har ikke han laget Sunset? Tuller du? Har ikke han laget Sunset? Kødder du eller? Bare tok han sangen og latet som det var hans. Den drøy, ass. Nei! Nei! Ah, du Alex, ja. Takker. Oi. Blant apene. Serveren min kommer ikke opp med det første. Jeg må finne en som kan plugins og som jeg kan stole på. Fordi han som lagde alle plugins av forrige gang, han lagde den fra bunnen av. Og så ga han plutselig ikke hjelpe meg mer med å bygge opp serveren igjen. Så hadde jeg brått ingen til å hjelpe meg da. Så måtte vi bare stenge serveren. Du må ha 20.000 abonnenter egentlig for å bli VIP. Men i Norge så tror jeg du må ha 1000 pluss. Dagens visdomsord, du må være nick for å bruke VIP. Dagens visdomsord, du må være VIP for å bruke nick. Hallo. Jeg var klar for fishing rod da, så hadde jeg ikke fishing rod. Jeg husker den gangen du streamet, jeg lukte stolpen, og så betrayet jeg deg, eller hva det var jeg gjorde, jeg bare drepte. Og du klikket helt, og jeg bare lol. Etter det så har jeg aldri betrayet noen mer. Sånn helt sær. Jeg har aldri betrayet noen etter den streamen. Crazy, altså. Da var jeg ganske douchebag. Lol. Sorry for at jeg maset på Facebook, så det går så bra, så. Nick, det 19 hovner neste gang. Det ikke lov, nei. Jeg kan knikke meg til andre spillernavn eller noe. Men jeg vet egentlig, du heter jo 18 hovner, jeg vet ikke om det greit å nikke seg til 19 hovner da. Jeg tror det går, faktisk. Det er 25.000, ja. Ja. Greit. Og så hadde jeg brått 25.000 abonnenter skive, da. I'm gonna trickshot this cow! Brrrr! Brrrr!
Søt ku. Åh, yes. Trykk gjerne liker, folkens, hvis dere ikke har gjort det. Det 12 som ser på, og 6 likes. Så det 6 stykk som ikke har gjort det enda. Where you at, mate? Jeg vet ikke, vi får se om jeg joiner Skype. Åh, nesten 5000 points. Da var det en kær. Daven. Han tok og hittet meg bra, gitt. Wow, dem lags. Stakkars dude. Wow. Sær. Fy faen, altså, så tar han meg. Wow. Hundre og atten. Skal dele spill med alle jeg kjenner. Ah, tusen hjertelig takk. Det kult. Hey. Google klikka. Jaha. Ikke bra, ikke bra. Google kan ikke klikke. Jeg skal dele streamet. Ah, ja, Lives har bare ikke oppdatert seg. Det står 6, men egentlig er det 9. Takk, Alex. Jeg bernt og fans på Hive, sorry. Det ligger en link i beskrivelsen for å donere, og hvis dere donerer så går pengene til utstyr for å lage bedre videoer og streams for dere, og det støtter meg da utrolig økonomisk, og dere får noe tilbake i form av bedre kvalitet. Så
Dere får også shoutout, så klart, og navnet deres kommer rullende på streamen her. Så hvis dere har lyst, så ligger det link til det i beskrivelsen, som sagt. Dere kan velge akkurat hvor mye dere vil donere, og alt fra 10 til 10.000 hjelper, for å si det sånn, så... Takker B-Force, eller Alex. Alex! Jeg har så lyst til å dra på Tusenfryd i morgen, ass. Jeg kunne ha gjort det, men jeg er så sleten etter den uka her på skolen. DJ'ene, eksklusive åpningstilbud og siste mote venter på deg i den nye trendy butikken i ditt distrikt. Den Haugesund-sangen er så rå. Jeg vet det, den beist. New Yorker, dress for the moment. Men, vent litt. Lyktestolpen, sa du at det ikke var sangen til TM-Spix? Hacka han ikke? Nei, nei. Nå var det jeg som feilet. Så det her er ikke sånn til TM-Spix. Det er råttent gjort da, å si det. Sær, vet du hvem sin det var da? Og vet du hvorfor han la ut sangen i det hele tatt? Det er jo helt idiotisk. Det er jo helt skrudd. Sorry, brother. Jeg vil ha de av hjelmen dine, ja. Nå er du screwed. Nei! Hovnor, nei! Oh. Nei. Nei. Digg å kunne si hva jeg vil. Det er Spix, jeg tror ikke du kunne si hva jeg vil, slutta med YouTube. Det er sånn! Nei! Nei! Pst.
83. Vi har en større rådhus enn noen andre. Fotballag som huser alle. Husen din helt fantastisk. Alle jentene fantastisk. Ungene går på fester. En av dem svake rester. Men hvem bryr seg egentlig når alt er likevel går forbi? Ja, kom til Haugesund. Det der det skjer. I Haugesund. Denne byen får deg til å klikke. Tilbake, det nice. Jeg har hørt meg, Finn. Sikkert til Haugesund. Hvis dere liker og abonnerer, så sender jeg en sånn i posten til dere. Åh, jeg rekker å ta et par armhevinger, for jeg har blitt supersprekk mellom meg rundt. Beatbox for the win, hashtag kry. Jeg liker hvordan jeg den eneste som ikke... Premium member. Nei, jeg kan ikke nikke andre, nei. Det hadde vært overpowered. Run! Jeg lover deg, når jeg har på musikk mens jeg streamer, jeg klarer ikke å ikke synge. Jeg er blitt så avhengig av å synge på streamer og sånn, så det er ikke mulig engang. Banan i sekken. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Rampapam. Bam, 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 bam. Nei. Nå skal jeg slutte å høre på den sangen på bussen, bare fordi Spix bare jukser. Jeg hadde hatt en fishing rod og en flinten stil nå, så hadde jeg vært ustoppelig, jeg lover dere.
Egne versjoner av sanger, quality beat to box. Det skal jeg love deg at jeg ikke skulle ha gjort. Jeg suger til å beatboxe, det er bare noe ræl som kommer ut av kjeften på meg når jeg sitter og gamer. Bam, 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 bam. Den beste byen, den råeste byen som er i landet, er med vannet, ligger ved kysten til hele landet. Solure, svette gamere og frekke flamere! Gå! Jeg ble ikke redd der, altså. Ikke det hele tatt. Ja, det har tid til å hile litt nå. Så det har vært fint. Smake herste. Trykk tommel opp og abonner, da får du godteri. Det er frekkings sant. Drit nice. Blir du med å kjøpe kebab eller? Nei. Kebab eller? Gemalol. Skal vi stikke til Haugesund? Han gav ikke mer, nei. Tre. Roll, jeg vil ha roden din, ja. Det er det jeg egentlig vil ha mest. Takk. Easy. Han har to døde, han. Uheldig for han, da. Heldig for meg, da. Går han til spawn nå når jeg skrev det? Nei. Alle sangene mine kunne hete hashtag kry. Ja, da snakker vi. Klarer jeg å vinne enda et game, tror du? Jeg har vunnet to games alt på streamen. Det hadde vært nice det. Ok, nå gjør jeg meg. Wow, alle de også er det jo. Nice, hjelp, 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 hjelp. GG. Shuarch. Ultini.
Hva skal du gjøre i høstferien da? Vel, først så skal jeg være hjemme. Jeg skal være hjemme helt frem til torsdag. Og da tenker jeg bare å slappe av. Se på TV. Se på TV, game, lage videoer. Bare slappe av, sånn som man skal gjøre i ferien. Og så på torsdag, når dere er på hytta, så skal jeg gå i skaven og sånn, tenker jeg. Sove, slappe av mye. Jeg er så sliten av å stå opp 5:30 og komme hjem 5:30 hver dag. Check out Oliver Dollar and Jimmy Jewel's new single, Pushing On. Click the banner to listen to Pushing On on Spotify. Hallas Quick Force! Yo! Og så skrudde jeg brått av lyden, fordi reklamene er copyrightet, og de er så lange. Skal vi se, den varer i 30 sekunder da. Og det er akkurat nok for å få... akkurat nok for å få copyright strike, det. Glemte jeg å ta sit-ups? Nei, armhevinger, for jeg har tatt armhevinger mellom hver game nå. Ja. Er reklame fortsatt? Tuller du, eller? Lars, da. Åh, hull. Hva skjer med denne reklamen da? Vet du hva, jeg bare lar den gå, jeg driter i det. Åh, feil tidspunkt å klosse. Absolutt feil tidspunkt å klosse. Dårlig. Vi har et større rådhus enn noen andre. Fotballag som huskalle. Husmobilen er helt fantastisk. Oi. Hallo. Hallo. Hva skjer? Jeg streamer. Nice. Du er kjendis nå. Jeg er alltid kjendis, jeg vet det. Altid kjendis. Altid kjendis 24/7. Ikke noe exceptions. Nope. Nei. No exceptions. Skal vi vinne da? Selvfølgelig skal vi vinne. Nei, ikke noe spørsmål det. Noe spørsmål å vinne, ja. Det er bare å vinne. Det er ikke noe annet enn å vinne, ja. Nei, det er klart det. Nei, jeg er 51 minst nå. 51? Åh. Jeg har 5K akkurat. Joks. Ja, og så har jeg... Hvor mange vins?
189. Du har lastet ned noen husinigreier, du vet det. Ja. Nei da. Men du spiser noe da? Det er noen sånne der godteri greier da. Hva står det? Det står kjempeklumper. Kledar. Kjempekledar, ja. Jeg renamet meg til nordmannen QM, ja. Best ever. Nordmannen QM. Jeg tror læreren min kommer å se på etterpå. Læreren din? Ja. Det er chill. Skikkelig. Rekorder du nordmannen QM? Er læreren din sånn her... Er læreren din sånn YouTube-freak? Han legger ut noen videoer, altså. Han er jo videolærer, da. Åja. Så han liker det sikkert. Ah! Sverd etter meg. Shit. Jeg fikk jernsko. Hvor er du, da? Jeg også, faktisk. Hvor er du, da? Jeg løper etter en fyr som heter Sikker. Ja, der er du, da. Jeg er bak deg. Nice. Åh, shit. Han har sikkert sverd av meg, og han holder på å drepe meg. Han har øks. Ikke drepe meg, sier tyks. Hopp ut i sjøen, holdt opp. Jeg kan prøve å... Han ga det ikke før etter deg. Gjorde du ikke? Nei. En annen dude. Åh, det er Norma Kume. Åh, ja. Hala. Åh, shit, der... Dude, Hovnor, jeg er team. Jeg bare... Hver gang jeg jumpet ned, så pleier jeg å lande på lillepadden, men... Åh! Lande på lillepadden, vet du. Det er gutt, jo. Det er det. Er han fyr? Er han team av Akos, eller? Ja. Ok, det er bra. Han skal være av det, i hvert fall. Det er nice. Det er så bra, så det er bare saker her. Det er nice, det vet du. Vi skulle filme sånn challenge på skolen i dag, ikke sant? Så ja. Vi skulle på Mac-eren, og så skulle Martin, altså multiguru, han skulle ja. Gå bort i disken på Mac-eren og si at hvis jeg får en cheeseburger, så kan jeg reklamere for dere på YouTube. Og så skulle ja. Vi få reaksjonen deres da. Ja. Og så når vi skulle filme, han bare, nei, vi har ikke tid. Jeg tar til 200 nede. Ja, det er det, ja. Det er... Åh! Oh my god. Åh my god. Hjertestans. Ikke deg, hva? Hashtag hjertestans. Hashtag hjertestans. Under havet, ok, det var dårlig. Jeg går ned igjen, ja. Det var ikke så mye greier oppe her. Det er en som tror du ser meg den opp, han er hore mojo. Ja, ja. Nå er det dessverre ikke oppe, du, Mr. Hori. Nei, Mr. Hore. Hori. Han er en hore. Har du lyst på mitt steinsverd? Åh, jeg har lyst på ditt steinsverd. Det skal du få. Hvor er du da? Tier 2. Men det sier meg ingenting. Er du rundt ved fjellet, eller? Jeg vet hvor jeg er. Jeg går til den andre tier 2 borte ved husgreiene. Det er sånn... Vent, er det deg? Hallo. Take that. Take that. And I have this beautiful... Åja, du har tre, ja. Takk her. Takk her og bok her. Jenter og gutter. Åh, shit. Ikke fly så langt da. Fly hacks. Sorry. Shhh. Du kan ikke fly da. Det er på YouTube nå. Not my fault. Nei. Jeg er Game of Crisis 3 med Fredrikstad, jeg. Det er kos. Ja, vi har planlagt at nå skal vi ha overnatting til mandag. Og da skal du joine. Jeg skal joine, det er greit. Det er best for deg. Ja, det er greit, vet du. Vi vet ikke om det blir hos han eller hos meg nå, da. Nei, det spiller ingen rolle. Åh, Steinsverd, vet du. Nå har vi noen Steinsverd Brothers. Ja. Hvis det blir hos Fredrik, så kommer jeg til å game på skole-PC-en. Gjør du? Jeg kan ikke ta med PC-en ned dit. Jeg kan ikke, vi har ikke lov til å laste ned, for da får vi bot. Ja, jeg vet, vi også. Men jeg bare laster den ned. Jeg laster den ned, og så avinstallerer jeg den. Ja. Så jeg sa Spotify, den som lastet på skolen, sa det var ulovlig. Åh, der er fyr, jeg stekker fyr. Men, og så sa han... Hvor ble det han da? Der jo. Men jeg lastet Spotify hjemme, og da funket det. Ja, ikke sant. På skolen, og jeg spurte om serviceadministrasjon til at løse greier, og da fikk jeg ikke lov, for det var ikke lov. Det er skolens PC og noen greier. Nei, det er rært, altså. Det stod sånn, man får bot hvis man spiller på skolenett eller noe. Ja. Og vi hadde liksom suttet og gamet Minecraft hele uka, og så bare, åja, ja. Det er noen som trenger chestplate. Jeg har chain. Jeg har to iron, da. Åh, det er nice. Das ist sehr gut. Har du bue? Nei.
Nei. Men du kan få mine 4 piler for det. Åh, takk. Da har jeg 12. Åh, vent, det er en annen... Åh, søren. Hvorfor tok jeg ikke den i sted? Hæ? Det er en annen tier 2 her borte. Åh. Skriver litt fort, vet du. Ja, herregud, så du skriver fort, jeg klarer ikke å skrive ett ord kjapt, og jeg bare får helt panikk. Hvis det er sånn her et team bak meg, bare, det blir sånn her bare... Det blir sånn, hvis jeg kan skrive hjelp, så blir det... Åh! Ja! Du kan bare skrive sånn, vet du. Da kommer de og hjelper deg. Ja. Åh, jævler, sorry. Shit, jeg skvatt. Hashtag hjertestans nummer 2. Hashtag hjertestans nummer 2. Åh! Oh! Åh, oh, nesten lillepadden, det. Jesus Christ. Det er bra, det. Det er så gøtt. Åh, oh, jeg savner telefonen min, ja. Når får du tilbake? 2 uker? Ja. Det er kos. Åh, oh, her er det en kær. Ta den kæren. Er den stekt? Nei, leather og så. Han drev å crouche på en lillepad, så jeg tror ikke han er noe god. Åh, oh, ja. Han bare sto stille på en lillepad og crouche. Ja, det er jo en av... Det er jo ganske kos, da. Og så legger han. Han er ja. Død. Åh, han var premium. Nei, 18-4 døde. Hæ? Åh, det er en dude bak meg også, ja. Halla. Trenger du hjelp? Han er ganske stekt, ja. Jeg kommer her. Oi, vi er nede i elva, holdt jeg på å si. Ok, jeg ser dere ned taget deres. Bra. I will be the help from my... Åh, nei! Jeg tatt ned i elva, jeg også. Ja, da kommer jeg bort til deg. Er det du som er der borte, ja? Halla, jeg hoppet ned bak deg. Hæ? Jeg er bak deg. Norman. Fyrem, halve. Åh, der er fire her oppe. Der er kæren. Da tar vi en. I want your fishing rod. I want your stang. Stikker den av nå? Oi, du legger. Han gjør det. Halla. Do you copy? I do copy, vet du. Du bare hadde litt lag. Hadde jeg det, ja? Ja. Ja, du forsvant. Men nå er du her, vet du. Ja, det er bra. Emma, vet du. Emma, vet du. Åh, jeg trodde han livet rom, jeg så han ikke. Du bare svømmer random rundt, bare yay! Ja, hopp. It's a beautiful world. Det går jo ikke an å ta han og han av fiskestang. Men når den er på land, så... Ta den i lillipadden. Jeg har et sword av nordmannen Lars. Åh, så kult. Mhm. Skal han virkelig gå over... Åh, han er jo ræl i huet. Ja, jeg tar tier 2 den her borte, og så bare... Og så lager jeg iron sword imens. Ja. Du tar han her, vet du. Du har jo 5k pointer. No big business. No big deal at all. Jeg vil bue. Ja. Fikk du bue? Ja. Ser du hvor jeg er? Yes, der er du. Jeg legger piler her. Ok. Kos deg. Go and make the sword and I will kill the guy. Da måtte jeg brått inn i det der røret her borte også da, vel? Ja. Det er jo langt å gå. Åh, jeg hater å spille ned kald på henne. Ja. Det går ikke an det. Det gjør ikke det. Liksom fingrene reagerer ikke. Jeg skal kjøpe meg like PC som PewDiePie her. Sånn, da. Jeg var bare matig til du, når jeg var dårlig, vet du. Dårlig? Jo, jeg vokser. Kan ikke gå naken nå, Lars. Jeg vet. Jeg gikk bra. Jeg hørte på Haugesund i sted, ja. Du fikk det ikke med deg. Det er YouTube, vet du, og da kan jeg ikke ha copyright-musikk. Riktig. Så da blir det... Haugesund. Jeg må stikke til Haugesund. Den er bra, da. Er han der Hori Mojo? Ja, det er han, vet du. Han er fan av det, vet du. Bæsj. Bæsj. Vent da, jeg ser en fyr oppi spåen. Åh, det er fyr her, ja. Kanskje. Jeg skal lure ut i vannet, for jeg har... Det er 16 piler du gjennom. Åh. Da vrekker du ned vannet. Kom ut i vannet her, da. Jeg bare får den litt ut på vannet her, så du ikke rekker å dra tilbake til land. Jeg så en fyr oppi spåen, tror jeg. Han ser ikke på streamen eller noe, eller? Hvem da? Han er fyren her. Hori greia? Nei, han er CC Polos fyr. Nei. Don't think so. Oi, han har ping. Klarer du å ta han, eller? Japp. Vi kan noe Lars Rage her nå.
på noen large rage, vet du. To min til refill. Okay, det er en fyr oppe i spawnen her. Ja, tre full charge. Det er han der, Hori Mojo. Åh, må du gå under vann her, jeg. Åh, jeg fikk de av han. Takk. Kom til spawnen etterpå. Han er ganske pro til dodge piller, jeg kjenner ikke at den her ikke treffer han. Hvor er du? Chiller ned i vannet her, liksom. Nede i vannet, liksom. Jeg vet alle pillene, eller jeg har 6 igjen, men han her er jo ikke død. Fader, det blåser ut, da. Ja, det er helt sykt. Ja, ass. Oi. Å, han lagger. Ikke dø, holdt jeg på å si. Ok, nå er det noen piler, og han her har noen der spekkblokk dritt. Å, herregud, stekka Thor-team. Kom til spawn, du. Å, ok, jeg kommer til spawn. Å, herregud. Men de er kommet forbi røret, og de er blokker røret. Og den her er Arnsveld. Såpass, ja. Jeg skal se om jeg kan prøve å ta han. Nå blir det refill her også, så ikke dø nå. Å, så kommer du jo kødder til. Å, herregud, du har han. Nei, har han. Nei, Patrick. Du får løpe og bare feige ut, så du ikke døver. Ja, han sitter så feig. Å, jeg gikk under vann, og så bare går han tilbake til buddelsen sin. Men jeg prøver å komme spawn, ja. Ja. Så jeg klarer. Yes, very good. What? Det står på streamen at jeg har 9 likes og 0 dislikes, og så på den der, du vet, den streken med like og dislikes, så er den liksom ikke helt blå, den er litt grå også. Ja. Som om det liksom skulle vært en dislike. Oh my god, jeg dør, jeg er så død snart. Shit. Jeg bare tar en refresh i streamen en gang, ja. Åh, hvor trepp døde ikke han andre, han har... Jeg har en dislike, ja. Ja. Det bryr jeg meg ikke noe om. Get her, away! Det er deg som har dislike, Karl, Lars. Jeg vet ikke at du streamer nå, men du bare, nei, absolutt ikke. Oh my god, jeg er så død nå. Nei. Klart å komme meg til spawn heller, vet du, fordi meg... Det er refill om cirka 10 sekunder, så etter vi har tatt refill, så kommer jeg og hjelper deg. Jeg tror ikke jeg lever til du har tatt refill. Hvilken vei er du da, hvis du liksom ser vekk fra spawn? Så... Ja. Om du er east, south eller sånn. Åh, da fikk jeg den hiten der. Åh, god. Nei. Ikke dø enda, for det må bli refill først. Og hvis du dør, så er det det hjem. Så hold ut litt til. Jeg er på halvt hjerte, liksom, og han... Ser. Ja, jeg dø. Nei. Nei! Åh, fy faen for noen targeter. Åh, og så var det 1 sekund til refill, da. Rav. Det var kjiperen. Ja, kjipe greier. Her kommer den dudis på nå, ja. Biogass. Biogass, vet du. Det er luring, du vet at du går med biogass. Biogass? Det er for noe rær, det. Han ene har jo fucking enchantet sverd, da. Er det enchantet dia sverd han har? Ja, det er ikke rart det. Har den enchantet dia? Jeg tror det. Aha. I hvert fall det ser som det er på den texturepacken her. Gleder jeg meg brått ikke til deathmatch, da. 3200 points og 3700 pointers, og så har han en av færre wins enn meg, så har han så mye points. Hvordan er det? Åh, biogasser, ass. Jeg sier meg ingenting. Åh, han heter det, ja. Han heter biogass. Kanskje han er fra Fredrikstad, for der er det masse biogassbuser. Biogass. Biogass, det er kloak, vet du. De har iron, ja. De har iron og støff og hele bakka. Kjører rundt på dritt. Jeg driver jo targeter en dude nå, hvis du spekker meg. Jeg spekker deg. Han var jo så low. Ja, han hadde bowspammet til de 1000, og han døde aldri. Jeg fikk 2 hits på han, og så bowspammet med full charge hele tiden. Han var sikkert på halvt hjertet eller noe. Åh, jeg kan sjekke records av han, for han var dritflint til å spekke, eller til å blokke. Til å spekke? Han var sikkert flint til å spekke også, men. Han flyr rundt og bare finner. Som en spekkblokker, jeg er sikkert noen hater som ser på streamen. Spekkblokker, da. Spekkblokk, det er røtent, ass. Hive er ganske røtent nå, det er mye gærent med det og sånn. Det er røtent. Sånn som i går, da sto det at jeg gamet med Carl i Norge, og så var han ikke i gamen i hele tatt. Jeg bare, ok, greit. Det er jo kult. Åh, jeg tok han. Emma. Nå skal Emma legge seg. Så røtent. Ja. Du får si natta, holdt jeg på å si. Jeg skal si natta, det var ikke jeg jager i seng.
Jeg fikk tatt han duden. Oh, nice. Jeg har 21.000 tokens. 21.000? Ja. Skikk ut av meg, da. De andre har stacked av et andre time. Ja, ja. De er i spawn. Biogass og... Lager han Diaz? Nei, han har Diaz veldre. Det ser sånn ut i texturepackene. Texturepackene her er litt retard noen ganger. Innimellom så viser han Diaz, og innimellom ikke. Ja. Hvertfall en chant, da. Nikov. Hi. Alle bare hei. Quality muffin. Ok, der har vi biogas, og der har vi hori moji boja boja. Patrick, du suger. Nå tar vi biogas først der. Nei, for der kommer teammateen hans, ja. Åh, han var skadet jo 100 liv med pila, da. Jeg vet. Hva faen? What? Hvordan skader han så dritmye med pil? Ikke peiling. Og den TNT da, langt vekk fra der det var. Åh. Tok han han henne? GG, teamer. What? TNT-en min despawna. Jeg hadde en TNT-en i hånda, så bare despawna han. Den skulle jeg bruke for å drepe han, Karen. Åh! Oh, bow spammer! Jeg vet. Åh! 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 Og så var jeg tom for piler da. Og der kom TNT-en tilbake, what the hell? Jeg har tre hjerter, så der, og der var det masse stuff. Der var det masse stuff. Take all the stuff. Du drømmer. Åh, flinten stil, yes. Ok. Hvis det er DM og jeg kan lage Diaz, så lager jeg heller, eller jeg mener Arnsvart, så lager jeg heller flinten stil. Ja, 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 så klart. Jeg synes FNS er så mye bedre. Bra ja. Flinten stil, altså. Ja, men jeg hadde satt den på færreste. Jeg hadde den på 4'eren i stedet for 3'eren, og da går det ikke. Åja. Jeg må ha den på riktig. Jeg har bare 9'eren, ja. Jeg har bare 9'eren, jeg bare ruller den oppover. Åja, bare... nei, der har jeg cowboy der. Åja. Se nå. Har du fått deg dia nå, gutten min? Nei, iron mener jeg. Holdt hjertet! Nei! Nei! Hvor mange har tatt den? Det står jo ikke. GG Targeters. To hearts. Samme, eller? Ja, 94 vel. Lyden er borte på streamen. Nei, den skal ikke være borte, den. Jeg bare hører det. Skulle han være borte nå? Slutt å tule nå. Oi, lyden din var mye høyere enn min. Arn? Da bare skruer jeg ned den. Sånn. Holdt hjertet, nei! Nei! Jeg må kanskje myte mikken. Ok. Først hvis du kommer og bare kommer i natt, og jeg bare... Ja. Let's go, noe. Ja, er du med, eller? Hei, ja, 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 ja. Jeg tror jeg feilet lyden din, var ikke for lav i kvalen. 151. Jeg tror det er masse... Hæ, 151? Ja. Åja, da var jeg på feil, det. Du er da. 94. Åja. Sånn. Here's Craftler XX. Ok. 151. Og så var det brått folk som ikke fikk joinet fordi jeg sa det fra alt for sent. Erling. SG7. Jeg får alltid sånn lag på SG7 Aftermath, jeg kunne ha den fire og alt det greiene der. For PC-en ja. Klarer ikke å kjøre Spotify og Minecraft samtidig, for da blir det da er 20 FPS. Men. Vinner jeg lotto? Vinner jeg lotto, vet du, da blir det saker. Da ble det plutselig en PC til 1 million, da. Ja. Tenk så digg av å liksom kunne ha alt du ville ha i en PC. Ja, det har vært det. Are you admin? Oi, VIP. Vio. Vio, jeg kan ikke norsk, eller engelsk. Jeg kan ikke norsk. Why is everything on fire? Han har 5-pointer i hvert fall. Han har i hvert fall aldri spilt Survival Games før. Rekkers, Pokémon, Doc, ok, han har 62 games played da, men...
Ikke, nå vinner vi. Nå vinner vi, ikke sant? Altid. Altid er ikke spørsmål. Det er ikke noe spørsmål her, ikke? Bekkers halvbingo. Halvbingo. Jeg tror jeg stikker til stranda. Ja. Er det noen som kan slå på utsida her, da? Ja, han kan slå på utsida, men han skulle jo slå deg på utsida først. Nei! Så tok han begge, han der... Han firepointeren, han tok begge av den chestplatene. Nei. Er det mulig? Prøver å fiste en på utsida her, ja, men det går jo faen... Åh, så er det et sverd bak meg. Jeg løper. Jeg løper mot stranda, og jeg blir taget av. Og nå fikk jeg kille på den der halvbingo-film, som hadde begge chestplatene. Nå går jeg og finner den kista hans også. Så han hoppet på utsida, og døva. Hva er det han driver med? Bare, I'm gonna come here suicide now. Ah, jeg burde kanskje nikket meg, for nå ble jeg targetet hele veien her. Ja, han nikket... Åh, her lå det faktisk en... Her ligger det jo masse... Her er det jo kjefter som ikke er tatt. Oh, nice. Jeg er på Paris, gjør du nå, jeg. Er du der nede, da? Mhm. Ok, jeg er fortsatt i spawn, jeg. Ja, ja. Jeg bare nikket meg kjapt til 5K. Da kom jeg på lyser det. Ja, og nå hadde jeg ikke 5K lenger, nå er jeg 4960. Ja, ja, nesten 5K da. Er det oppi på lyser liksom? Ja. Ja. Hva har du fistet meg på? Uff, faen, jeg holder på å falle ned, jeg følger den til meg på skjermen. Men ærlig. Sitter og stirrer på andre skjermen, det går ikke an det. Har du chestplate? Nei, jeg ble targetet av den samme fyr som targetet meg i sted, Patrick. Nå tar jeg med en ned til deg, ja, nu. Det er greit, jeg ble targetet av samme fyr. Yes. Klabbert. Jeg har sverd og chestplate da. Nå fikk jeg sverd også, og så fikk jeg... Hva slags? Tre. Ja, jeg har gull, jeg. Nå stopper han targetet da. Hvor er du da? Borte ved stranden da. Kommer! Det var team. Er det sånn random teamer igjen? Å nei, det er det samme biogass-folka. Nei. Jo. Åh. Jeg er ved stranda nå. Er du nede der eller oppe, eller? Åh god. Åh, herregud. Hvor er du? Jeg løper inn i et sånt hus. Han fikk plutselig sverd han også. Ved stranda, eller hvor? Jeg løper inn i huset, vet du. Nå er jeg ute på stranda. Åh ja, der er du. Jeg kommer ned, ja. Er det mulig så kan han ta... Se. Det er gøtt med target eller så. Hvis du snur deg, skal jeg legge noe støff her. Åja, nei. Det gikk ikke for deg. Kommer det en fyr til, ja. Au. Åh, er det mulig? Patrick er low. Han stikker også. Åh, jeg er på... Fy faen, er det... Hvordan? Hvordan tar han meg der? Åh. Åh. Ah! Ja, ja. Ok, han hacker. Han er Patrick Vyr hacker. Nå tar vi et... Norwegian hacks. Vi tar et annet enn 151 vi nå. Ja. Jeg bare tar fortere join friend... Q ultimate. Ja. Gjør det nå, du. Spammer den, jeg. Oi, oi. Skal ikke være lett. Nå har jeg plutselig 4,8K. Oh my god. Du er 2K mindre enn deg. Eia. Mange games har du? Games... 1707. Ja, 1926. Det var ikke så stor forskjell. Det er ikke det. Så har du 180 min, så er jeg 51. Eia. Mer enn Fredrik, i hvert fall. Ja, faen. Chiller han var på kino, han? Ja, han var på kino med på torsdag. Å, faen, nei. Hva så dem? De så på den der Heaven et eller annet. Heaven? Det var en sånn, han sa det var en kristen film. Åh, herregud da, Fredrik. Han kommer til å bli sånn der syk kristen fyr. Han blir påvirket av alt syndet gjør. Ja, han blir det. Han er ikke normal. Nei. Stakkars Fredrik. Så han har alvorlig pratet med det der synet, altså. Hun der, ja. Vet du hva? Jeg og Fredrik snakket også om i sted at vi må ta en tur på Peppes i helgen, eller noe. Mm. Eller til uka. Oi, det er en mod her, jo. Matty Bainey. Er det? Mhm. Hvordan vet du det? Har han ikke rødt navn for deg? Nei. Er det bare Minecraften min som er dum igjen? Det er ingen som heter Matty Bainey, eller? Nei, nei. Da er det på Minecraften min. Jo.
Da sa jeg at du må komme, og Fredrik må komme, og William må komme og sånn. Så sa jeg, ta med Synne også. Og hun bare, nei, hun tør ikke være med når du er der. Jeg? Nei, når jeg er der. Åja, skjønner jeg godt da. Ja, herregud, jeg hadde heller ikke tørt hvis jeg var der. Jeg klarer jo ikke å spørre om regninga engang. Nordmann, gud. Du har ikke nikk, nei. Nei, jeg gjør det nå, ja. Nikk, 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 nikk. Quick, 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 quick. Svensken, gud. Ja. Det gidder ikke å være nordmann, vet du. Det er for mainstream. Åh, oi. Nei, jeg fikk ikke Iron Just Blade. Åh, fikk ikke sverdet. Jeg bare mister sverdet. Jeg boostet da. Åh, gøtt å bli fistet også. Det var meg. Som fistet meg? Det var ikke meg. Jeg har en Iron. Åh, det er nice. Du er nice. Jeg vet. I know. Hvordan går det med Chicksa om dagen da? Chicksa vet du, den chiller jeg vet du. Chiller jeg på helse? Ja, for rakkeren. Er det mye strøkent? Det er ikke mye strøkent da. Er det ikke? Jo da. Hvor lurer jeg da? Vi er svensker, og vi er polakker, og vi er litt øvre og nala. Jeg har hele Norge og hele verden. Vi har hele Europa da. Hele Europa, hele Asia og alt. Jep. Chestplate, please. Nei. Har du sverd? Jeg har ikke en drit. Har du bukser? Jeg har ikke en drit. Er det deg? Har en hjelm. Nei, ta den her som ligger her. Så tar du den. Takk her, takk her. Pasta, pasta. Det er en... Brrrr! Løp fort og vei, så tar vi chesten på her borte og så ser vi om vi finner noe stuff. Hæ, hvor løp du? Her borte mellom gangen. Jeg bare dreper han du med en gang, jeg. Herregud, to hjerter igjen. Hvor mange points var han? Han hadde 27. Åh, han var altså. Åh, jeg trodde bare... Her kommer det Markus. Jeg tror han er fan. Jeg tror han har noe støft i det. Kanskje. Jeg er litt usikker, men... Den trengte jeg, vet du. Trengte? Nei, du trengte ikke den. Nei, nei, nei. Tid, hva tar du meg for det? Da gikk vi da. Da går vi, vet du. Skal bare spise en sånn der ro og kylling, jeg. Da spiser jeg en kokt fisk, jævvel. Ja, kos deg. Takk. Ti. Kry. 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 Hvordan er det man sjekker? Åh, halla. Takk, jeg fikk XP-bottlen hans. What? Han bare palmet XP-en på meg. Han? Ja. Det var jeg som hel, da. Åja. Åh. Den var deilig. Åh, jævlig er halvt hjerte. Prøv å ta den, jeg. Ja, jeg går rundt, ja. Du har lov av nå. Det tror jeg jo. Har den enda tjent, eller? Nei, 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 nei. Han har macros. Han har macros. Hva for noe? Så er det macros dritt. Han bare prrrr! Svaret han bare tjum! Ah. Det er rav. Skjønn at han har så jækla mye TNT. Å, jævla. Og speed er sånn, eller? Se på det, han bare brrrr! Se på det der, da! Jævla turkfyr, ass. Faen, ass. Turk ikke så det. Ta 106. Faen, ass. Hive i et nøtteskall. Hive i et nøtteskall. Et nøkkeskall. Kommer du inn på 106? Jeg bare spammer deg, ja. Jeg kommer til inn, ja. Tror du tar en annen, 108. Det er grei. 108. Smoppa, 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 smoppa. Too many people logging in. Jeg så spammer. Hive, please! Åh. Get your codes together. Der kom jeg inn. Åh. Nå her var det fullt. Ser du den full alt? Så vi tok en annen vi. Gå igjen først du, så kan jeg joine deg. Skal vi se her så igjen, jeg finner noe bra nå. Bare lese noen meldinger, jeg har fått 4 meldinger på Skype, det er ikke gutt. I'm PewDiePie. Sier en som heter Supernana. I'm PewDiePie. Jeg har 7000 tokens. 21000 da. Sånn jeg er innpå en liksom. Halla. Nei, too many people logger inn, ja. 155 er det den du er på?
Yes, sir. 155. Hvor er den da? Det er enda flere borte her. 155, ja. Der kommer jeg inn. Asje. Skal jeg finne på noe for noen nickname nå da? Hub er like VIP. I hubbed. I'm VIP. I hubbed, I'm VIP. Han skrev hub er like VIP. Araber, ass. Nå tror sikkert folk på det også. Mm. Nei, vet du hva? Jeg må nikke meg til noe tøft nå, så vi kaller meg for... Sjånan. Jeg lover meg fint. Det er så heftig med VIP, at man kan nikke og hele fall da. Gi meg VIP. Jeg skal ta sånn nikk. Gi Lars VIP. Kan du nikke andre? Nei. Nei. Kan du ta Game of One? Æsj, I'm sorry, but you don't have permission to perform this command. Sir. Jeg hadde gullepplista for første gang. Sær? Ja, for meg. Lagde du det selv? Ja, jeg fikk masse gull i refill og hele pakket, og så hadde jeg et epple, så hadde jeg gullepple. Heftig da. Var du... Vant du? Ja. Åh, nice. Jeg skjønte ikke noe hacker, Gapple. Roman Lars Hacks. Thank you. Norman Lars, please. Ah, den der kjempeklumpen, den var sur, ass. I'm too good for ya. Og så bare, nei, det er bare tulle med, da. Ikke tulle med... ...med polisen. Norman Lars, please don't hack, I'm recording. Og ingen tror... Ingen bryr seg om at jeg streamer. Jeg heter jo Gi Lars VIP. Åh, jeg fikk Dia. Ja, jeg også. Sær? Ja. Mhm. Jeg går til TNT. Heter du... Åh, Gi Lars... Åh, ja, er det deg? Jeg skjønte ikke hvem det var. Nei, du trodde det var en random fyr, ja. Ja. Jeg klarte det. Jeg bare... Hæ, hva for en tulling jeg? Noen tror man så er så dårlig, som... Her fikk jeg en string or feather. Ja, ikke sant. Hva er det for noe? En string, liksom, det er jo ingen som trenger en string. Nei. Hvis du ikke skal lage fiskestang, da, men det er jo ingen som gidder det. Nei, sant. Jeg har aldri sett noen lage fiskestang før. Nei, ikke heller. Ah! Fitte! Ah! Det var nære det. Hva gjorde du? Jeg tok en chest på TNT-stedet, og så kom det en med steinsverd og dro til meg to ganger. Jeg har tre hjerter igjen. Oh my god. Jeg fikk steinsverd og iron og flinten steel, da. Hadde du en dias av det? Mhm. Da kan du lage dias hver... Har du... sticks? Åh, er det en team? Er det en team? Åh, fy fader. Hvor okay, er jeg du? Så hvor er du? Araber team oppe borte ved båten. Båten... Ok, jeg kommer. Jeg går mot... Jeg går tilbake i ryet. Det var ikke den stakk fra meg, men... den ga heldigvis ikke å ta det ut meg. Bra. Jeg er... Jeg hadde sikkert ikke noe støff. Kommer over brua til båten nå. Det er bra. Åh, her kommer de tilbake, ja. Åh, såpass, ja. Jeg må inn til bakeri og spise først, ja. Bakeri? Sånn. Åja. Nå kommer jeg ut til båten. Han har ikke så mye støff, tror jeg, men... Ja, da. Der ser jeg en dude. Han er i Tromi. Du som chiller den i vannet, ja. Jeg chiller den i vannet, vet du. Og her kommer det enda, ja. Ja, det er teamet. Jeg tror ikke han vet at jeg er bak han. Åh, fy faen. Jeg drepte meg selv, jeg. Jeg ble slått inn i TNT-en min, og så legget jeg, og så bla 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 bla. Ja, men da stoler jeg på deg. I killed him, liksom. Da stoler jeg på at du vinner. Ja, da er jeg teamen der 18 havnefyr nå, eller? Ja. Jeg må ta han under her. Bruker du sånn death crate? Ja. Skrudda? Oi, er det vei der? Ja. Skal jeg være skikkelig smart og liksom vite alt i esket, og så vet jeg ikke om det her? Oi, jeg tror ikke å... Parkurere... Åh! Åh, vent to sekunder da. Ja. Åh, kikk. Tenk ikke på noe killstilling. Det er mat, men ja, ja. Jeg er spekkeferdig game i hvert fall. Takk. Takk for det. Må gi shoutout til nordmannen Lars også.
Norman Lars, vet du. Fikk han Dian, han er i andre film? Mm. Åh, jeg fikk kille på nå. Åh, oh, nice. Du vet, TM Speaks. Ja. Han lagde den der sangen som het Sunset eller hva det var. Ja. Og så, den sangen var egentlig ikke hans. Han, bare, okay. Han bare tok den og så la den ut og skrev at det var hans. Ja. Det er lurt. Det er god. Mm. Ble en, hva skjedde da? Den ble slettet av YouTube. Jeg vet ikke om det skjedde noe mer, ja. Og stekt av Robert Team, eller... Ja. Holding Team Tido. Midt i trynet. Da får den pose seg. Så går vi på, vet du, 18 havner og dør, så dør jeg. Han dør alltid, jeg lover deg, han bare flyr på. Uansett, han er akkurat som Fredrik, han kjører sånn YOLO-style. Han bryr seg virkelig ikke. Kom igjen, kom igjen. Nei, se der. Der var Dian. Åh, den fikk Dian og Iron. Åh, god, åh, god. Da var du liksom... Nei, trafikk... Ok... Åh! Bra, løp, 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 løp. Han støkket seg selv i Death Crate-en. Oi, han legger. Ser du det? Faen, må du teleporta bort i trynet på da? Jeg har lyst på støff hans. Jeg passer på, jeg. Jeg passer på, han kommer ikke. Han hadde bukser til meg. Han stoppet på andre siden borti der. Han var 6 poeng til hverandre da, så han sikkert ikke skulle prøve han heller. Nei, har du bue? Ja. Da er det bare å drepe den med en gang, gutt. Treffer han ut da? Nei, spiller jeg litt noen rolle. Åh! Jeg husker jeg drepte Vara i det her, ja. Ja. Det var 10 her. Det var 10 her, det. Den videoen fikk 2000 visninger. Det var ingen kvalitetsmuffin. Det var liksom på en dag så hadde den fått 2000 visninger. Jeg bare, aha. Jeg må drøde på han. Åh. Han drøde av Fall Dimension. Faen, det er bra, ass. Har du to Iron eller noe nå? Ja, to Dia. Åh. Det er DM, så det, nå vinner du her. Prøver på det vel? Ja, får vel nesten gjøre av det. Spørsmålet ikke noe der, åh, er det mulig så er det sånn her. Gå til båten da, eller noe, ja. Ja, det er jo enchanting table der hvor det er rett der borte. Ser ikke bort. Crafting table da. Du rekker det. Den er jo rett over vannet her. Ja. Han hadde tatt kontroll med mid. Ja. Jeg hadde 3 dia faktisk. Hei, har du 3? Jeg hadde 3 dia. Å faen, da tar jeg 1 ja, altså. Kom igjen, gitt deg en natt. Han er rett bak deg. Nei! Nei, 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 nei. Er du seriøs? Ok, jeg er så død. Jeg er så død nå. Au. Av i av god. Åh, hva skjer med at du har sterkt deg? Shit, ass. Er det noen teammål? Ikke si at de er team. Jeg tror kanskje. Åh, det må jeg teamet, vet du. Åh, det ble fjerde da. Jeg skal se på den DM-en der, skal jeg se på hva det her er for noe. Åh, lyttestolpe donerte 100 kroner. Nei. Jo. Heftig, ass. Det er nice. Takk, herrer. Hacks. You hacks. Kripp. Kry? Dot hack. Intum hack. Aldri gjort. Gjærlig. Nå må jeg nå på etikk også. Ja, men da snakkes vi. Det vet jeg. Ha en fin ferie. Ja, du også. Takk her, du får hilse ned. Jeg gjør det, vet jeg. Bra. Ha da. Ha da. Så, tusen hjertelig takk, lyktestolpen. Da skal jeg føre inn det her før jeg avslutter, skal vi se her. Da fjerner vi den, og legger inn den, og den. Og så... Smack, ok. Wow. Tusen takk. I liksom... Game. Det der er sjukt, ass. Takk, takk. Det der... Det var dagens. Jeg liker hvordan jeg sendte link til streamen til læreren min.
Nå er det liksom inn på PayPal med en donasjon fra Kaim. Donasjon fra Lyktestolpen. Heftig, ass. 120 kroner på en uke. Det er ikke dårlig på donasjoner, det. Det er... Rik, vet du. 6 mil, vet du. Men, tusen hjertelig takk for at dere så på. Jeg runder her nå, så vi snakkes igjen i... en annen video. Jeg har ikke laget videoer for morgendagen enda, men jeg skal finne på noe. Det blir ikke challenge, men jeg kan tenke det blir en sånn video der jeg sier kom med challenger og sånn. Så dere kan tenke ut noen kule challenger imens. Så lik og abonner hvis dere ikke har gjort det enda, så snakkes vi igjen. Tusen hjertelig takk igjen til Lyktestolpen, og takk til alle andre som har fulgt meg i kveld. Så snakkes vi. Ha det bra! Hele landet.